Hallo! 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 Hei, og velkommen til episode 2 av FG på tur. Ja, kom i skap. Vi mangler dessverre introen på forrige video, men det går sikkert fint. Ja. Det var sånn halvveis video. Nei, halvveis intro, men da. Ja. Vi er ny på N1, så vi bare tester litt. Prøver. Jeg tror alle her har bare vært litt på serveren og minet og fått litt bedre gear og sånn. Ja, jeg har i hvert fall fått meg fullt iron og ja, fått meg litt mer stash, og så har jeg litt stash til å mine huset. Nei, til å bygge huset mitt. Ja, og da... Det skal jeg bygge. Det er Kjellok Herman da, han har... Han har vært litt for ivrig. Ja, han var veldig ivrig, så... Jeg liker å bygge! Ja, det er greit. Men hva er egentlig da bygget? Har du rabo? Det er noen gud. Det er ikke ferdig, ikke mobb! Ja, men hva skal det være da, vet du? Ja, kan bli det. Det skal være noe fint. Nice. Nei, tver. Jeg vet hva jeg skal være, jeg bare bygge. Ja. Du skal bo her, ja? Ja, du skal. Nei, jeg skal bo... Jeg skal bo med oss. Nei. Ja. Så jeg skal bare begynne å... Jeg bare begynne å bygge huset, tenker jeg. Det blir ikke en god plan. Det tror jeg også. Jeg må få meg en enchanting table, da. Eller Arvi. Nei, glemmer jeg. Okay. Enchanting table på episode 2. Ja da. Ok, så... Da bare jeg. Jeg vet... Ok, på en liten household hit da. Ok, men du må runde litt nå. Du må vise... Vi er liksom... Ok, gang. Som dere kan se... Oi, vet jeg. Vent da, jeg må ta av... Hei gutta! Og... Er han mannen, er dama? Ja. Jeg vet ikke hvem er hit. Nei, Herman! Jeg må legge litt. Ok, kan vi få en house tour hit da, Erik? Nei, død. Jeg vet ikke om hit da. Kan vi ha en liten... snu deg? Nei, hufffff! Snu deg! Jeg vil bli med! Ok, Herman. Sånn som i gamle dager. Ok. Ja. Hen... Erik! Hei, gutta. Gutta. Rune kveld, da. Se her, Herman, kom inn. Herman, fuck. Se her. Vi fikser deg. Oi, fuck. Det er den nå, da. Du, se her. Sånn. Perfekt. Ser du? Jeg er pro. Ja, henne fine huset mitt. Jeg må egentlig stekke og drite her, sånn sort. Armin måtte gå. Uheldigvis. Men de skal fortsatt. Ja. The grind never stops. Yes. Men jeg tror jeg bare begynner på huset mitt, da. Erik, for det er noe veldig fint hus her. Du, jeg er ikke ferdig igjen, da. Keep up the good work, Erik. Hvor er mine, Erik? Har du blokket da? Ja. Hvorfor det? Nei, jeg kommer til å bli sånn stygge hummus. Nei! Ok, da sensorerer vi det! Ja, men... takk. Men Erik, jeg likte kombinasjonen på Ud. Men skal vi bare sove? Så slipper natt. Hva? Ja, vet du hva det er? Han har ikke seng ennå. Ja, men Hågen, det er jo ganske lystig rundt oss. Vet du, jeg kommer snart her, gutta, noen ringer meg. Det er et krise for meg, men... Jeg gidder ikke, jeg. Nei, jeg valgte. Ja. Hei, jeg er tilbake. Hva er fans eller mamma? Det var nok... Det var fans, ja. Det var fans, ja. Utvil. Herman, kan du gå ut av huset mitt? Herman... What? Hva? Men, Håken, hvilken type hus skal du egentlig bygge? Det er et hvilken type hus? Ja, men liksom... Stort, ja, og så videre. Så jeg vil nå få litt stort, men ikke sånn kjempestort.
Armi skal han i hvert fall ha stort. Ja, Armi er jo gigantisk i området. Herma er jo gigantisk igjen, da. Og... ja, det er jo. Det blir som denne huset på andre server nå. Vi har hatt en server før, også, men da filmet ikke vi, så da lager vi en ny server og filmer den. Ja. Ja, og Herman bygget det styggeste slottet som finnes. Ja, det var sant. Det var svært. Ikke sant, Herman? Han er ikke det. Åja. Hvor er han da? Hva var han? Han slapp på dass. Ja. Jeg sa ikke noe. Jeg er ikke noe lave. Jeg hadde, of course, ikke ruelle. Jeg hadde ikke ruelle på denne scenen. Det er liksom... Oi. Det er ganske nice hvis du skal... Det er ganske... Skjuler du noe for oss, Erik? Åja. Så bare skriv adressa i kommentarfeltet, så kan jeg komme. Ja, det er nok mange som gjør det. Det er de der man fikser. Så må jeg takke fansen som allerede har begynt. Mamma, tusen takk. Shout out to mamma. Mamma er en... Mamma backer. Ja. Det betyr veldig mye. Jeg føler at... Det er litt rørende. Kevin. Ja, ok, nok nå. Kevin, hva gjør du nå? Hæ? Hva gjør du nå? Hva gjør nå? Jeg får bygge huset. Han... Oi, det er jo nå. Det ble litt høyt, så... Eller... Nei, da, det får bli sånn. Hva bøgde du huset ut av? Ja, Hågen, det kommer en creeper etter det. Ikke da han stoppet. Ja, takk. Ja, så her skal være et vindu, og så her skal være døra, og her skal være vindu, tenker jeg. Ja, kanskje det skal være to i høgget av vindu her, kanskje. Ja, det ble nice, ja. Ok. Han er denne... Ikke stygge, faen. Jeg med... Hvordan går det i livet? Dårlig. Og, vil du snakke om det? Ja. Jeg vil snakke om at... dere bør like og subscribe! Ja, dere bør det også. Nå, no, men ikke gjøre det. Jo da, ikke gjøre det, faktisk. Hvis du ikke gjør det, så kommer jeg og tar dere og møter dere. Hallo! Hvis du ikke gjør det, da tar Erik og låter dere i kjelleren sin. Han har en... Creeper! Nei! Må jeg ta 100 ganger for det, du verske! Ja, men jeg tegner ikke om du snakket til meg, du sa bare Creeper. Altså, creeper again! Creeper again! Ja, ja. Det går fint. Det er et hemmelig rom, så... Hemmelig rom, ja. Ja, det er som redigerer, så jeg skal se den andre rommet. Oscar Westerlin, nå. Nei, jeg går på mining for første gang, ja. Hvor er gruveting da? Når vi først starter videoen, da begynner jeg å mine. Ja. Skulle jeg ikke gjort det tidligere, liksom? Ingen som vil slå på mining. Nei, men du er recorded lal, så det går fint. Nei, så ikke. Ja, det er noen som ikke recorder, for at de har ikke bra nok PC. Enda. Det er ikke min til. Så kommen til... Det er noe ikke det da. Herman er fattig. Du, jeg er rikere enn alle dere. Hvorfor har jeg ikke råd til en ny PC? Jeg hadde råd på. Håken fikk seg uten å spørre. Jeg hadde råd lenge, bare jeg fikk ikke lov. Så skjønner jeg. Ok, det skjer kanskje litt. Jeg er boring.
bare vent. Ok, da sentrer vi den nede i venstre hjørnet, den. Er ikke min feil at PC-en jeg skulle kjøpt nesten koster sånn 14.000? Har ikke det? Har det ikke noe? Oi, helvete da! Nei, men da er du allerede! Oi, ja, herre! Det er ikke med vilje! Du dømmer faktisk hele tiden, du! Ja, du er dømmer! Og hva er dere for noe, Kevin? Åh, det er start på huset, liksom! Ja! Åja! Men, hva du sa, Ivy? Jeg prøver meg med litt sånn andre takstil. Nei, jeg skal ikke synge! Upright, ser du? Hvor er det han da plugg sugarcane på Granville? Ja. Jeg skal ikke se. Ja, det går bra. Ja. Ser at huset mitt blir veldig smalt, men... Det har vært veldig smalt. Men hva er det du kan ha? Ja, nei, roe deg! Jeg er så vanskelig! Klar! Ivar, roe deg! Jeg skal se... Det er en god bygget her, så jeg skal ta det. Han har litt anglerskyss. Ja, han... ja. Men det er anbefalt deg, Kevin. Du går bort, jeg skal bygge hus! Ja, så gjør du det da. Men det er... Det du kan... Kevin, det du kan gjøre er at du bygger liksom litt inn, og så blir en tjukkar. Som en love, liksom. Jeg vet ikke hvorfor du ikke på spawn protection. Jeg har ikke på spawn protection, jeg kommer automatisk. Veldig bra. Du liksom mine litt iron, men... Hæ? Får vi ikke fancy kista di? Nei, jeg må da ha lov til å se litt av det. Nei, nei, nei. Nå skal jeg la oss. Åh, jeg ram her jo! Åh, prungen da, yes. Den var perakki. Så er det jo fint, det er ikke sånn tryhard å begge. Åh, jeg vet ikke. Nei, ikke da, også er det noen sånne proffa. Vi må bare spille det for artig. Jeg er jo ikke tryhard i bygget nå. Team mobile. Helt på meg. Åh, fucking ill. Hei. Du måtte måtte litt iron. Nei, får ikke noe til baner. Nei, jeg får faen ikke baner. Nei, jeg skal jo ikke gi den drit lenger. Jeg ga deg mye i sted. Ikke mye, men jeg ga deg litt tidligere. Jeg har en del, men du skal faen ikke få en skit. Du får når du ikke døver mer, men. Ja, jeg skal ikke døve noe mer nå. Klart da, det får du se på. Ja, ja. Hvis jeg ikke døver en 10 minutter, hva er jeg for en pickaxe da? Nei. Nei. 10 minutter, det er jo... Hvor pickaxe da? Iron? Diamond? Netherite? Du kan få iron av meg, hvis du ikke dør om ingenting. Jeg har god del iron, da. Jeg kan, ja, hermen i kolen. Jeg tror jeg har lyst til å ha iron. Tusen takk! Sånn heim. Hvor er du? Er du inne i... Ja, heim. Med synlige cobblestone hver gang inne. Hæ? Usynlig? Hæ? Hæ? Å, nei, jeg snakker... Å, der er du! Hvor skal jeg bygge portalen? Ah! Ja, portalen, så tenker jeg liksom bygge den midt i byen eller noe. Og ikke flette ned i huset mitt som Kevin brukte å gjøre. Ja, kom da, men. Ja, men grunnen til at jeg gjorde det, for da, det var min portal, det gjør jeg trodde. Åh, Armin, jeg elsker deg! Ja, jeg kan jo flette ned i huset, for det er min portal da. Ja. Nei, bygge den midt i byen. Jeg skal da. Elsker jeg. Oi. Oi. Jeg bygger det hjertet opp. Takk. Det er det, Erik. Nå må du sende min kone legge meg mat. Har du flint? Hvem er en flint? Jeg har flint, da. Nei, ok, Erik, så har du meg. Hvorfor? Ikke ned i grua mi, man. Fuck off. Jeg kan flint inn. Hæ? Nedd du allerede? Faen, hva som er da troppet vi? Da hadde du ikke... Nedd du er jo ikke noe vanskelig å komme til. Nei, men... Jeg skal ikke nedre, jeg skal lage nedreportal. Jeg må ikke se opp. Å, jeg tok det. Hello! Hei, hei! Skal på hjemme litt oppsikt. Da skal jeg bygge portalen da. Jeg bare bygger den her. Ja, det er fire. Du liker å... Her da. Bli sånn... Størskap her. Nei...
fucking spawn. Ja? Ok. Nuppets. Hva var det nå da, Erik? Det er middag. Middag, ja. Så tidlig? Jeg vet det sånn. Det er vensk, Matti. Du bruker jo et middag. Jeg må sjekke ut middag. Ja. Vær så snill, bra spawn. Og vi spawner den, nei, som blå baby. Øy... Det var veldig ingen sted. Fy faen, det var en sp... Åh, helvete. Litt bunny. Det var sånn små... Det var ikke noe sånn svær rom, det var et lite rom. Ja. Men jeg må dra, jeg skal på... jeg skal... Dra. Shopping? Jeg skal på shopping, ja. Shopping! Ah, det gjennom delen av. Ja, snakkes. Hva du skal kjøpe? Ha det. Hva du skal kjøpe? Hva du skal kjøpe, så er sko! Wow. Det vet du også. Ja, men jeg vet ikke om du har fått med at vi streamer. Streamer ikke faktisk. Vi streamer da, men samme, det er jo nesten basically det samme. Nei. Ja, men snakkes. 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 The fuck er mest av en som blir bok? Ja, slapp bare nå, dere må kjeft på oss. Helvete! Ah! Åh, ah, faen, det var en flaggemus, ja. Ah, fuck. Nice. Gjør vi det som karen i bygget? Ja, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, nice. Noen som har noe mat, er litt lei av å spise rotten flesh. Nope. Sverige. Er ikke litt digg da? Har du skal ha selv. Rotten flesh er dille da. Hem. Gleder meg litt til helg, jeg. Ja. Det er sikkert helg når dere ser her, ja. Skal vi bare til meg og spille fotball, ja. Ikke i kamp, forhåpentligvis. Jo da, det blir det jo. Nei! Da vil jeg være dommer. Vi må ta av noen par kamper, ja. Da vil jeg være dommer slash kamerabarn. Nei, vi spiller noe. Ja, men er det ikke? Nei, vi spiller noen par kamper. Det er jo, det er jo kjempegøy. Du vet jo om... Nei, kamper er jo det verste med fotball. Vi bare har artig. Kamper er jo det som er ille med fotball. Åh, jeg har vært helt symmetrisk. Hva er gære med kamper, da? Det er ikke gjenlig. Nei. Det er du som har det, da. Kamper er du har spilt. Jeg lurer jeg på. Du står noen keeper da, så skjønner jeg godt. Ja, men det er kjedelig, han går ikke på fotball. Jeg står noen keeper, jeg synes kampen er dritt artig. Nei, play du synes det var dritt artig, jeg også. Helt til. Helt til jeg ikke synes det var artig lenger. Jeg mistet livsgleden min av å spille fotball. Nei, eller det vet jeg, men jeg mistet gleden. Av selve spillet. Hmm. Jeg synes ikke fotball er noe artig. Nice jeg kan være med på noen kamper. Mm. I date sånn, nå må vi skåre meg små, vi tar sånn skillkamper. Vi bare prøver på noen triks og bare kødder rundt. Erpå. Nå så vet vi en tilbake. Nei. 250. Ja, cirka det. Ganske enkle koordinater. Det er ganske lett, ja. Mm. Det er fint. Det beste er det nærme world spawn. Vent litt, to sek. Ikke der en god nyhet. Hva? Hva? Videoen er postet. Hei! Kan jeg ha det femdelen nå, jeg? Ja. Jeg bare lever sånn at jeg ikke blir drept imens. Nei, jeg klipper ut da. Ja. Jeg trodde dere skjønte da, men... Ja, de trenger ikke å vite at vi sliter med å poste videoer. Ja. Sånn, ok. Ja. Ja, nå er jeg på sånn ventetid, så jeg trenger mye mer stein. Eller, da skal jeg starte av. Men jeg skal... Nei, vet du hva? Nå skal jeg stikke og hente... Nå skal jeg stikke og ordne meg til senga. Det har ikke jeg gjort ennå.
Er noe saua i nærheten? Iver har ganske mye ull. Jeg bare låner litt av det. Ja. Tviler på den har det ikke så... Jeg bare sjekker. Jeg har litt lyst til å utforske den ørken her, egentlig, så jeg er veldig sikker på at det er noen der villager. Nei, han hadde ikke kista, faen. Jeg har ikke noen villager, da. Eller blir kista med tilbake. Det ser ganske nøys ut, da. Sheesh! Ja. Så litt usymmetrisk, da. Fem ned. Da bygger på det til, så har vi sånn... Så flytter jeg hagen dit, og så... Jeg stekker du, da. Føler du episoden? Jeg blir litt like alt, hvis du ser ut noe. Mye. Ja, det... Sorry hvis underholdningen blir litt... Jeg tror ikke det er sånn stor. Men vi har ikke en fyr som konstant kjefter på, så blir det like artig. Ja. Oi, dæven, Erik har jo fått inn slint og vidt inn i huset, sånn. Jeg tenkte at du så kom av Kevin, men det var bare sånn... Sånn... drowned. Det er en creeper som driver å følge etter meg, det er skummelt. Er du jeddhoggen? Ja! Ikke spreng. Ja! Sånn er togen. Men jeg skal sjekke om det er noe bra spån i... ...inne dør. Men vi må begynne å punkte litt på innen salen. Ja, jeg har lyst til å se for det. Ja. Vet du hva jeg sjekker når det blir dag, altså? Ommer... Jeg har lyst til å ta et instabilde med dere. Ja. Et instabilde? Ja, liksom sånn at vi faktisk har en poll... Nei, noen, jeg. Det trenger jeg. Men liksom i helga, for eksempel. Ja, og i natt. Jo, ingen så var en, jo. Altså, vi kutter herre ut av videoen nå. Men jeg har sånn edit-program. Som jeg kan få til å liksom se faktisk jævlig bra ut. Som vi kan for eksempel være på en strand, eller noe sånt. Aha, Pog. Faen, noen momster. Vi kan være på Lerkendal. Kyrs da. Jeg må ete her også. Ja. Kan vi sove, gutta? Kan vi få kliv så vi kan sove? Ja, greit, ja. Jeg bare... Sov. Nei, man kan jo liv. Jeg livet. Ja, jeg skal bare legge meg nå. Hågen. Se fra når det blir dag, da. Det er det som minner. Gå bare. Ja, nei, du kutokk, eller ikke? Han livet? Erik, kanskje... Nei, han livet har gjort det. Ja, og Rune, han skal bare drepe zoomer. Ja. Bruker du lang tid på det, eller? Nei! Det er vel noen zombie med steinsverd som... Kevin, når du liksom har livet, så du kutter ut det, ja. Sånn at det liksom... ikke er med at du sitter og venter på at serveren... Ja, ja. Eller det blir dårlig. Jeg viser jo bare en annen vinkel, da. Ja. Ja, er det dag snart? Det er dag. Ja, hva kan du si, da? Og så spawner jeg rett på en creeper, da. Og så kaster jeg sverdet mitt, sånn at det eksploderer. Åh, faen, ass. Tilbake med. Hvorfor har han brukt vul? Jeg kan jo bruke... Hallo! Jeg er oppe igjen. Åh, så digg. Ja, altså... Kjem vi oss opp dit, så er det jo sikkert ikke så ille. Det er bra vi ikke tar med liksom sånn... dere awkward silencen her nå, altså. Jeg har funnet to musikk-diska, da. Men Hagen, skal jeg være en firkant? Nei. Som du ser... skal ikke være helt firkant, nei. Ja, det skjer litt sånn, jeg tror. Fikk jeg en liten mistakke, bare. Ja, men da, hvis du ser inngangen, så ser du. Ja, men... Åja, altså, dere liker benchet det der. Ja. Ah, nei, men... ja, men det blir nice, det var gøy. Ja, takk. Ja, det er vant oss.
der jeg lager meg seng. Men det er slik å gjette, og så kommer jeg etterpå. Okidoki. Snakkes. Nice. Takk for oss da, takk for at dere så på. Og dere er hjertelig velkommen til neste video. Så ja, ha det! Ha det! Eller, men til neste video så tipper jeg huset mitt er ferdig. Det var kanskje litt kjedelig å bare se. Ja, det kan hende at huset mitt er ferdig. Så nå sier jeg at det var ikke så artig å sitte og se på dem som hadde bygd hus. Så ja, kan hende at det er ferdig. Ja. Så ja, snakkes i neste video. Ha det! Ha det!